Da er vi her. Siden vi fikk gulknappe på dommerutdelingen, så må vi trene masse på semifinaledansen. Hva er du spent på angående denne semifinalen? Det vet jeg ikke helt, men jeg er så tvil at det er direkte sending. Og hva betyr det? Hvis man gjør feil, så ja, altså. Og jeg synes kanskje det er litt skummelt at det er stemmer som avgjør dette. Men vi skal fange masse. Stemmer. Ok, Mina! Du står rett bak her. Du skal stå her. Ok. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Stå på nytt. Ingen står på rekke. Jo, jeg. Treningen går, første treningen, første treningen går bra. Eller, jeg merker at jeg har hatt ferie. Så det må kjøres startes brått, men jo da. Det får være litt ekstra streng i dag. Dere i en klokk. Bare kom her, og så går du her, og så går du her. Nå er det dag nummer to, og i går så lærte vi litt om plasser og vanskelige ting, måtte jeg på å si. Og i dag så lærer vi litt koreografi og litt sånn. Nå er det dag to, og vi jobber allerede på koreografi. Det må pirkes, men vi bare lærer å pirke, pirke, pirke. Jeg ser det som en biter tennene, bare nå skal dere, nå kommer psyko-fjesen frem. Alle sammen gjør rrrr-dish. Så gjør dere rrrr-dish, men dere gjør fortsatt rrrr-dish. Hva er jeg nå? Ha det, jeg vil ikke se. Jeg sier det. Action! Da har vi lært hele dansen, så i dag skal vi bare pirke på den, vise den til Manu, og se på den nye kostymen. Nei, Manuera! Manuera, filma! Kan du starte med all dansen? Legg på det! Hvis du ser opp, så må du ta 5 push-ups. Catwalk! Kan vi gå ut? Du er catwalk, det skal vi ikke gå ut. Nei!